Hei, jeg heter Magnus Nord, og nå skal jeg vise deg en av mine absolutte favorittprogrammer. Det gratis bildebehandlingsprogrammet TuxPaint kan du bruke fra barnehave til høyskolenivå. Det gratis, og du går på tuxpaint.org for å laste det ned. Da går man på Download, så velger man hvilket operativsystem man vil ha det for, om man vil ha det for Windows, eller Mac, eller iPad, eller BlackBerry, eller Linux, og så videre. Når man går inn og laster ned, så er det veldig viktig at du ikke bare laster ned programmet, men at du også laster ned stamps. Ok, la oss titte på selve programmet. TuxPaint ser ut som dette her, og nå skal jeg bruke et eksempel med at jeg skal gjenskape dette bildet jeg har tegnet på skjermen nå. Men vi skal begynne med blanke ark og farvestifter til. Da trykker jeg på ny, og da kommer jeg inn på blank side. Går inn på den, sier ja til å lagre den jeg hadde der fra før, og nå er vi i Prøysenland med blanke ark og farvestifter til. Borte til venstre, der finner du verktøyene du trenger i programmet. Legg merke til, det er ganske få farger som barn skal kunne forholde seg til, men du kan også gå her nede i høyre hjørne på fargesirkel, der du kan velge andre typer farger enn det som lå på paletten, som ligger nederst her med 16 farger. Man kan frihåndstegne, velger da farge, velger da tykkelse på pensel, og så kan man tegne. Hvis man vil ta vekk det man har tegnet, så trykker man på angre eller Ctrl Z. Denne gangen velger jeg en ganske tynn strek som pensel, og velger det neste som heter linjer, fordi at jeg skal nå gå og tegne et hus her. Og da holder jeg venstre musknapp inne, og så drar jeg oppover for å tegne huset mitt. Holder venstre inne, og så slipper jeg, og så drar jeg bort etter på denne måten. I min oppgave så skal jeg ha med meg en dør også. Tegner inn en dør på denne måten. Tegner også inn et vindu. Jeg kunne også tegne det med en figur som jeg skal vise på neste her. Så er det viktig å få dette helt tett, slik at man kan fargelegge etterpå. Jeg kunne altså også brygget en figur. Her er det rektangel med og uten fyll. Jeg velger et uten fyll, og så kan det være litt vanskelig å treffe akkurat der man skal begynne. Så kan jeg ta for eksempel linjer igjen, så skal jeg tegne inn gardiner hos meg selv. Sånn. På denne måten. Kanskje jeg har litt tjukk pen, så jeg kan ta en litt tynnere pen. Tegner inn gardiner på denne måten. Kunne også tegne på frihånd hvis jeg ville det. Så skal jeg ha med meg et tak på huset mitt. På denne måten. Og så skal jeg ha med meg en pipe. På denne måten. Fordi jeg skal ha gress og blå himmel på mitt bilde, så velger jeg nå også å tegne streker helt ut av bildet, slik at jeg skal kunne farvelegge en blå himmel. For det neste jeg skal vise nå, det er fargelegging. Og da går jeg inn på magi. Og der finnes det en funksjon som heter bøtte her borte til høyre. Så trykker jeg på bøtte, og så går jeg ned og velger farger i bånd. Jeg skal for eksempel ha et rødt hus, så da går jeg inn, og det er tuppen av Harry Potter sin tryllestav som fyller ut malinga. Så trykker jeg der, så får jeg rødt hus. Så trykker jeg inn, og så vil jeg ha svart dør. Og så trykker jeg inn, og så vil jeg ha grønne gardiner i huset mitt. På denne måten. Og så vil jeg ha sort tak. Ups, der skjedde det noe galt. Da tar jeg angre-tasten. For hva er det som har skjedd her? Jo, her er det bildebehandlingsfeil. Her har jeg et åpning under takskjegget. Så jeg må gå tilbake til maling, velge svart maling, velge meg en pensel, og så må jeg tette igjen det hullet her, slik at ikke malinga renner ut. Da går jeg over til magien og velger en bøtte.
og velger sort farge og tegner taket sort. Og så velger jeg at jeg vil ha grå pipe. Og jeg velger nå at jeg vil ha blå himmel som går rundt alt sammen. Og dette forutsetter jo da at vi har lukket de figurene vi jobber med. Nå kunne jeg valgt å tegne grønt gress, men det skal jeg ikke gjøre. Jeg skal heller bruke en veldig kul funksjon her som ligger under magi. Som dere ser så ligger det veldig mye her, blant annet en funksjon som heter gress. Og når jeg bruker gress så kan jeg tegne det som er rundt omkring her. Kan jeg tegne inn gress, veldig spennende å gjøre. På denne måten tegner jeg en gress i stedet for å bare farve dette grønt. Her kunne jeg tatt og tegnet blomster som strekker seg opp etter pipa, for eksempel. Mange forskjellige muligheter. Her er det bare å leke seg nedover. Her er det mye, mye gøy. Altså. Man kan tegne en jernbane som går forbi på nedsiden, for eksempel. Her er det mye gøy. Vi må gå videre. Jeg skal ha en gul sol. Da går jeg inn på figurer, og så velger jeg gul farge. Og denne gangen så velger jeg en sirkel som er heldekkende. Holder venstre muskelknapp inne og drar ned mot høyre. Og da får jeg fyllefargen gul for sola som jeg har satt inn her. Og bare vise dette. Det finnes også muligheter til å bruke viskelær. Så hvis jeg vil pusse ut noe, så kan jeg velge størrelsen her på det jeg skal pusse ut. For eksempel litt her, så kan jeg pusse ut litt her nede i høyre hjørne på denne måten. Så kan jeg pusse vekk litt her. Jeg kan gå inn og skrive tekst. Hvis jeg går inn her på tekst, så kan jeg gå inn og så kan jeg skrive. For eksempel navnet mitt. Jeg vil ikke ha gul skrift på det, jeg vil ha svart skrift på det. Da var det vist litt på utsida, så da klikker jeg bare litt lengre inn, så jeg får med meg hele navnet mitt på denne måten. Sånn, der er jeg akkurat innenfor. Så jeg klikker bare dit jeg vil flytte den til. Så skal jeg bruke en annen figur her. Det er kanskje den som er mest populær av alle. Og det er den som heter Stempel. Så går jeg på Stempel. Og så er det utrolig mange forskjellige stempler vi kan velge mellom. Og når man har på lyder, som jeg valgte å slå her nå, så kommer det også masse som har ferdiglagde lyder. Men det var også den pakka med stamps som jeg viste dere i stad, som var en forutsetning for dette her. Nå skal vi se om jeg finner meg noe jeg vil bruke. Jeg vil ha for eksempel dyr. Kanskje jeg skal fortelle om de tre bukkene Bruse. Da velger jeg her nede, så velger jeg størrelse. Det var veldig stor, litt mindre. Nå setter jeg for eksempel inn en bok her på gresset. Kanskje jeg vil vende den andre veien. Dere ser jo sånn utsnitt av hvordan den vil være nå. Så hvis jeg nå speilvender den, så blir den på denne måten. Så kunne jeg satt inn en bok til. Kunne det være litt sussing. Så var det to boker som susset hverandre. Angrer den. Jeg kunne satt inn forskjellige størrelser. Her setter jeg forskjellige størrelser. Her går jeg ned borte til høyre på størrelser, og så lager jeg en mindre bok. Og kanskje en enda mindre bok, som blir resultatet av det forholdet der. Da har jeg satt inn stamps, og her er det bare å kose seg. Her finnes det utrolig mye forskjellig som vi kan bla oss gjennom og bruke pedagogisk i mange forskjellige sammenhenger. Her er det bare å leke og kose seg. Når vi er ferdig med å lage bildet vårt, så må vi lagre det. Og da trykker man rett og slett her borte på lagre. Og så kan man velge å skrive det ut hvis man vil det. Og så trykker man på avslutt når man er ferdig med programmet. Skal man ha en ny side, så trykker man her på ny. Og da kan man velge forskjellige typer farger, og det finnes også en del sånn ferdiglagde bilder som ligger nederst her. Da går jeg tilbake, og så trykker jeg avslutt, og sier jeg ja, jeg er ferdig. Det siste jeg skal vise deg om Tuxpaint, det er hvor bildene blir lagret igjen. Hvis jeg går på fil, og så skriver jeg TUX, og så finner jeg den som heter Configure Tuxpaint, trykker jeg på den, da får jeg opp en oversikt over forskjellige lyder og museknapp
grupper og sånne ting. Kan bytte litt språk her og så videre. Men det jeg interessert I skillekortet nest lengst til høyre, nemlig saving. Hvis han står på det vanlige mappa for lagring, så lagrer han inne I TuxPaint programmappa, og den ofte litt vanskelig å finne. Men hvis du trykker på Use Alternative, som jeg har gjort her nå, så kan du trykke på Browse, og så kan du, litt krunglete, men du kan bla deg fram på datamaskinen din, og trykke deg fram her til å finne, når jeg på C-kolon, man kan også bruke forskjellige andre valg her oppe, litt krunglete som jeg sier, men nå jeg altså på C-kolon rot, og så går jeg inn I mappa Ask, som jeg har da, brukt å lagre mine TuxPaint-bilder I, og så trykker jeg på OK, og så trykker jeg på Apply for at det skal gjelde. Det denne jobben hadde jeg gjort fra før, så hvis jeg nå går inn på harddisken min under C-kolon og under mappa Ask og under Saved, så ser jeg at jeg har de forskjellige bildene lagret. Her ser dere at her har jeg et eller annet tall og PNG. Og PNG filformatet til TuxPaint Default. Så da går jeg inn, så kan jeg forandre navn på den. Der kommer jeg hvis jeg trykker inn, da ser vi at det bildet mitt. Men hvis jeg går inn på fila, så kan jeg høyreklikke og velge gi nytt navn, tenker jeg. Gi nytt navn, nest nederst. Og så kaller jeg den huset, og så trykker jeg Enter. Og da har jeg gitt denne fila et navn med bildet av huset. Og på den måten så kan du I denne oppgaven ta denne fila og levere inn der du skal levere den. Lykke til med bruk av TuxPaint, et fantastisk all right og givende program å bruke.